Mitt navn Martin Sørensen. Jeg jobber på Regionalt senter for astma, allergi og årfølsomhet i Tromsø. Som bakgrunn jeg fra gammelt av allmennpraktiker, og så barnlege, og nå jobber som allergolog både for barn og voksne. Og jeg har fått den kjempehyggelige oppgaven å snakke om pollenallergi for dere. Så nå skal jeg da gå gjennom en liten forelesning om pollenallergi, snakke litt om hva er allergi generelt, hvordan er symptomene, hva gjør man for å finne ut om man er allergisk, og ikke minst hvordan behandler man det. Og helt til slutt så skal jeg avslutte med å snakke litt om allergi på høsten, og hva det kan være. Men det får dere vite mer om etter hvert. Da skal jeg bare ta og koble opp selve forelesningen, og da slipper dere å se mitt ansikt mens den går. Et lite øyeblikk. Da vi i gang med den lille forelesningen om pollenallergi. Først noen ord om hva allergi? Hva det som skjer med immunforsvaret når vi reagerer allergisk? Hva egentlig allergiske symptomer? Hvordan finner vi ut om man allergisk? Og ikke minst, hvordan behandler man det? Først så skal vi ta en liten titt på immunforsvaret. Dette er egentlig veldig komplisert, og så er det gjort en del enklere på dette bildet, som også er litt komplisert, men jeg skal forklare det litt i detalj. De er små, runde ertene som dere ser oppe i venstre hjørne, det skal forestille det man er allergisk for, altså allergene. Det kommer i kontakt med celler i immunforsvaret. Og hvis dere ser, det står en stor rund celle der, som det står TH2 på. Det altså en type celler i immunforsvaret. T-lymfocytt type 2. Og den ser dere har svelt et sånt lite allergen, og da blir den stimulert og aktivert til å gjenstimulere den som det står B-celler på. Og den produserer noe som kalles for IgE-antistoffer. Det er altså antistoffer som vi har i blodet. Og IgE-antistoffer er dem som er forbundet med allergi. Så i dette tilfellet så har denne sånn TH2-cellen stimulert en sånn B-celle til å sette i gang produksjon av IgE-antistoffer mot dette allergenet. La oss si at de små kulene oppe i det venstre hjørnet er peanøtter, og da har plutselig immunsystemet begynte å produsere antistoffer mot peanøtter. En slags ammunisjon. Og det det som feil, det som problemet med allergi. At immunforsvaret begynner å lage ammunisjon med noe som det ikke skal angripe. Peanøtter er ikke noe farlig, det er ikke en fiende for kroppen vår. Det er ikke noe immunforsvaret trenger å beskytte oss mot. Men ved allergi så gjør den feilen. Det som da skjer, når man først har fått disse antistoffene, så setter de seg på overflaten av de her stygge brune cellene som vi ser, som da kalles for mastceller. Det de på en måte soldatene som ligger helt ute i felten, de ligger i immunforsvaret i huden og i slimhinna og i tarmen, klar til å angripe eventuelle inntrengere, som da er ment å skulle beskytte oss mot virus og bakterier og parasitter, sånt, ikke mot peanøtter. Men hvis dere ser på det nest nederste runde der, så er det da noen sånne IgE-antistoffer som står på overflaten av en sånn celle, og så kommer det et sånt protein og binder seg til dette antistoffet, og dermed så sprekker denne cellen og slipper ut alt den har av stoffer som lager den allergiske reaksjonen. For eksempel det som heter histamin. Vi slipper ut histamin, og histaminet forårsaker den allergiske reaksjonen. Og da kjenner dere kanskje igjen at den vanligste allergitabletten som vi tar, det er jo et antihistamin, så det motvirker histamineffekten. Det var liksom
Kjempekort innføring i hva i all verden er det immunforsvaret gjør når vi er allergiske. Så en neste spørsmål. Hvordan blir vi utsatt for disse allergenene? Jo, de kan komme gjennom lufta, sånn som et pollen, som er dagens tema. Flyvende gjennom lufta. Og sånn er det jo også med dyre hår og med husstøvmidd og sånt. De får det gjennom lufta. Men det kan også komme gjennom direkte hudkontakt. Enten at man får noe på huden, eller at man blir stukket av noe, sånn som på bildet. Det vanligste med matvareallergi, det er at man putter maten i munnen og svelger den og får den ned i tarmen. Så at man får den via den veien. Og til sist så er det jo en del medikamenter som man ikke putter i munnen, men som man sprøyter inn. Så man kan få allergener sprøyta inn i huden. Så inngangsporten i kroppen er gjennom mange forskjellige veier. Og så er det et spørsmål. Hva er en allergisk reaksjon? Hvor reagerer man allergisk? Og det vet nok de fleste av dere at det kan man reagere, holdt på å si, nesten overalt. Og det kan være alt fra en bitteliten beskjeden kløe på et øye til at man holdt på å stryke med. Så det kan være mange forskjellige reaksjoner og ikke minst veldig stor forskjell på hvor alvorlig man reagerer. Og når det er pollen, så er det jo særlig de to første der som er aktuelt. I øynene som blir rød og klør og renn, det kalles for konjunktivitt. Eller nesen som blir tett og renn og man nyser. Det er jo da allergisk rinitt. Det er også noen som kan bli verre av sitt eksem, for eksempel under en pollenallergi. Men ved en allergisk reaksjon, så er det flere ting som kan skje i huden. Det vanligste er den som heter elveblest, eller urtikaria. Det er disse vablene som dere ser rett. Det største bildet på høyre side der. Disse vablene som klør intenst og som flytter seg rundt omkring. Hvis man reagerer med svære hovne lepper, eller store hovne øyelokk eller tunge, så kalles det for angioedem. Og så er det noen som har eksem, og når de blir utsatt for noe som de er allergisk for, så kan eksemet bli verre. Det kan bli trigget av eksemet. Veldig vanlig, ikke med pollenallergi, men med matvareallergi, det er at man reagerer i magetarm. Og da er det jo ondt i magen, eller oppkast, eller diaré, som er de vanlige, kvalme, oppkast, og diaré. Eller så kan man levere litt lengre ned i luften igjen, ikke bare i nesen, men man kan reagere, og da er det jo mer sånn astmatisk, hvis det er nede i de nedre luften igjen, at man får astmasymptomer, tungt for å puste, pipende pust. Eller hvis det er litt lengre opp rundt stemmebåndene, så får man en heshet og litt sånn følelse av trang innpust. Og til slutt, den mest alvorlige allergiske reaksjonen, det som medfører at blodtrykket faller, altså at man får et sjokk. Det er jo, skjer nesten aldri med en pollenallergi. Men det er mange astmatikere som har pollenallergi, som ikke bare reagerer i nese og øye, men som kan bli forverret av sin astma i pollensesongen. Så vil bare oppsummere det her med symptomer, at det er fryktelig mye forskjellig som kan skje i mange forskjellige organer, og alvorlighetsgraden kan være alltid fra veldig beskjeden til veldig alvorlig. Pollenallergi blir aldri alvorlig på den måten at det liksom er fare for noe, men det kan være fryktelig, fryktelig plagsomt. Så skal vi ta et lite sidesprang til noe som er typisk for pollenallergier. Og det er det som vi kaller for kryssreaksjoner. Og det har flere navn, noen kaller det for pollenrelatert matallergisyndrom. Det betyr, og grunnen til at dette skjer, det er at de proteinene som man blir allergisk for i pollen, særlig i bjørkepollen, som er bildet av her, det er jo proteiner som har vært med i planteriket fra urgammelt, da, fra liksom mange hundre millioner år tilbake. Og det er ikke så rart, for at planter skal overleve eller bringe slekta videre, så må de jo ha noe frø eller et eller annet sånt som gjør at det går videre. Det må de jo ha hatt helt fra starten av. Og etter hvert som da utviklingen har gått, så har disse
proteinene som var med i de tidlige plantene, de har spredt seg ut i hele planteriket. Så derfor så finner man proteiner som ligner på bjørkepollen i eple, i pære, i fersken, i plomme, i kirsebær, i kiwi, i nøtter, i mandler, i peanøtter, i hasselnøtter, i gulrot og poteter og selleri. Nå har jeg tatt alle de mest typiske. Eple for eksempel, det er ikke noe vi blir allergisk for. Men hvis du er bjørkepollenallergiker, så kan du reagere med å få kløe i munnen og litt ekkelt i halsen, fordi at det er proteiner i eplet som ligner veldig på bjørkepollenproteiner. Og det er bakgrunnen for at man kan få kryssreaksjoner ved pollenallergi. Og de symptomene, de kommer som regel nok så fort. 5-10-15 minutter etter at man har spist på eplet for eksempel. Og da er det milde symptomer. Det klør litt på leppa, klør litt i halsen. Kanskje kommer det en liten blemme på leppa. Og det kan klø litt grann på et utslett. Noen få får liksom uggen mage, men og så gir det seg etter kvarter en halvtime. Det blir nesten aldri alvorlig. Og så er det en spesiell egenskap med disse reaksjonene, det at man tåler som regel varmebehandling, for disse proteinene i seg selv, de blir ødelagt. Så veldig mange sier at det er så rart, jeg kan ikke spise eple, men jeg kan spise eplekake. Og en annen eksempel er med, jeg kan ikke spise rå gulrøtter, men jeg kan spise kokte gulrøtter. Det er veldig typisk. Noen har det sånn at de kan spise eple og gulrøtter hele året, men bare ikke i pollensesongen. Mens andre kan ikke spise det uansett. Og så er det noen få som nesten ikke reagerer på pollen. De har bare bittelitt utslag på prøvene. Men de klarer ikke å spise eple og pære, så de har mest kryssreaksjoner. Det som er også litt rart med det her, at hvis vi vaksinerer bort pollenallergien, så er det ikke sikkert at selve kryssreaksjonene forsvinner. Og her er bare en tabell som viser andre vanlige kryssreaksjoner. Det mest vanlige her hos oss i Norge, det er disse bjørkepollenrelaterte som jeg har snakket om. Og så er det burotallergi som da kryssreagerer, særlig til en del andre krydder og urter spesielt. Timotei, det er jo et gress, og det er jo også korn, så det kan kryssreagere litt til hvete og andre kornslag. Og så er det sikkert mange som kjenner til de her gummirelaterte kryssreaksjoner. Gummi, det er jo en plante. Og det, jeg bruker å si at det kryssreagerer til de her litt sånn, disse fruktene som har litt sånn gummiaktig skall. Ananas, avokado, banan. Men også til noen andre som dere ser. Jeg skal ikke gå i detalj nedover her, dere ser at liste over de vanligste kryssallergiene der. Så kommer vi til noe som er litt vanskelig, og som mange tar feil av. Det er liksom, hvordan stiller vi diagnosen allergi? Og de fleste har veldig stor tro på prøver. Det er bare å ta en prøve. Vi går til legen og tar en prøve. Og det stemmer, vi har prøver, men de er ikke så gode som folk tror. Så det viktigste hjelpemidlet vi har, det er å snakke med folk og høre nøye etter hva de sier, og høre om det passer med allergi. Og da kan vi nesten stille de fleste allergidiagnosene, og så hjelper vi oss med å ta noen prøver. Så jeg bruker å si, dersom du får røde, kløende øyne og nysing og tett nese, når du ruller deg i nyklepp av gress, eller hver gang du forsøker å klippe gress, så har du gresspollenallergi. Det er ikke nødvendig med en prøve. Eller hvis det skjer hver gang du får en kattunge på fanget, så har du katteallergi. Du trenger ikke å ta en test for å bekrefte det. Det er så typisk. For der er noen problemer med allergitester. Og da, når jeg snakker om allergitest, så snakker jeg om IgE-prøve. Det er den blodprøven man kan ta for å måle disse IgE-antistoffene. Eller hvis man går og tar en sånn pricktest. Det gjør man med at man legger en dråpe av det man skal teste på huden, og så stikker man en nål gjennom som det kommer ned i underhuden. Og der i underhuden, der ligger immunforsvaret.
Da utløser du en reaksjon som blir en sånn liten vable. Problemet med disse testene kommer her. Det er noe som heter sensitivitet. Det sier noe om hvor god en prøve er til å slå ut dersom en person har allergi. Og her ser vi at 9, eller 9,5 er kanskje mer rett å si. Det vil si en av 9 eller 9,5 med allergi vil få utslag på prøven. Og det regnes som kjempebra det. Okay? 90-95% sensitivitet er bra. Men da skal vi jo huske på, da er det jo en av 10 som ikke står ut, som har allergi. Er det nok så mye det, 5-10% av dem som har allergi, de slår ikke ut på prøven, og det må du vite, at det ikke i alle tilfellene du kan stole på prøven. Men det verste med prøven, det er det som heter spesifisitet. Det betyr kort fortalt at den kan slå ut på masse folk som ikke har allergi. Så man må ikke stole bare på, man kan ikke ta en prøve og si, den har slått ut, du har allergi. Men man må spørre dem. Jeg ser at det slår ut på prøven. Reagerer du når du spiser peanøtt? Nei, jeg elsker peanøtter. Ja, da er man ikke allergisk for peanøtter, uansett hvor mye prøven slår ut. Og det er et stort problem. Og det er så opp til så mye som 40-50% som kan slå ut og ikke ha allergi. Og det må man vite, så man må aldri, aldri, aldri få en allergidiagnose kun på bakgrunn av en prøve. Man må se om det passer med de plager man har. Og er vi i tvil, så gjør vi den beste testen vi har. Best in test-testen. Og det er så avansert at vi gir litt og ser hva som skjer. Det kalles for en provokasjon. Det brukes ikke så mye med pollenallergi, men for der har man ofte nok med sykehistorier og de testene man har. Men det kan brukes med å provosere, spraye noe i nesen, for eksempel. Det kalles for nasal provokasjonstest. Det brukes mye med matvareallergi og med legemiddelallergi. Så kommer vi over på behandling. Jeg bruker å si at det er tre ting man kan gjøre med en allergi. Punkt nummer én, stikk av. Altså, det betyr prøv å ikke få kontakt med det du er allergisk for. Og da er problemet løst. Vi skal komme tilbake til hvor lett eller vanskelig det er. Punkt nummer to, det er man kan bruke noen medisiner som demper symptomene, sånn at man får det bedre. Og punkt nummer tre, for noen allergier kan vi vaksinere bort allergien. Det er jo det beste. Det høres veldig enkelt ut, men det er ikke fullt så enkelt. Hvis vi tar punkt nummer én først, stikk av, sanering. Ja, av og til så er det veldig enkelt. Er du allergisk for kaniner og ingenting annet, så er det bare å la være å kjøpe seg en kanin. Du treffer ikke så ofte på dem. Så da har du inga problemer med den allergien. Verre er det hvis du er allergisk for hybelkaninene. Altså husstøvmidden, som er den her lekkere edderkoppen som da bor i støvet. For den er jo overalt. Og fremfor alt så er den massevis i senga di, for den liker det her litt sånn varme, lune temperatur med litt fuktighet i senga, og så lever den av din døde hud. Så den er ikke lett å stikke av fra, men man kan gjøre noen tiltak. Man kan skifte ofte på senga, man kan ha midtrekk på, man kan hive madrass og dyne ut i kulda av noen kuldegrader og sånt. Så man kan gjøre noen tiltak, men helt kvitt den blir du ikke. Hva med pollenallergi? Ja, det går an. Det går absolutt an å stikke av. Da må du enten til Nordpolen, eller på en båt langt utenfor norskekysten, eller på noen høye fjelltopper. Og jeg har hatt pasienter som gjør det, som faktisk er så plaget på sommeren at de ikke drar til Nordpolen, men kanskje Svalbard, eller er på mye båtferie. Så, men er du oppholdet deg på en måte der du bor, så er det ikke så lett å unngå pollen i pollensesongen. Så da kommer vi til neste steg. Da kan man ta noen medisiner som
dempe symptomene, eller som holder dem helt borte. De mest kjente, som de fleste kjenner til, det er den gruppa som heter antihistaminer. Altså de blokkerer det histaminet som blir sluppet ut fra immunforsvaret, og som forårsaker en allergisk reaksjon. Og det kan man ta systemisk, altså det man putter inn i kroppen, enten som tabletter, eller mikstur, eller dråper. Altså det de her alle vanlige kjenner til, cetirizin, syrstek, Telfast, og disse her. Men den finns også som øyedråper, så man kan dryppe det rett i øynene hvis man bare har øyeplager, for eksempel. Eller i tillegg til tabletter. Og så finns det som nesespray. Kortison er et annet medikament som brukes mye i allergi, og det særlig i nesen, for der, det er det som virker best på neseallergiene, det er kortisonet. Det finnes også som øyedråper, og noen har så ille pollenallergi at det hjelper ikke med noe annet, men de må bruke kortison og øyedråper. Da bør man ha oppfølging hos øyeleger, for det kan ha noen kjedelige bivirkninger hvis man bruker det over tid. Så man skal helst unngå kortison og øyedråper, men noen trenger det. Så jeg har satt en parentes mot kortisontablettkurer og kortisonsprøyter. Særlig kortisonsprøyter er veldig utbredt. Man går til fastlegen sin, og så får man en sprøyte i låret, eller i rumpa, eller i armen, sånn en eller to ganger på pollensesongen. Og det har kjempegod virkning. Men allergi er jo noe man har over mange år. Og tar man sånne sprøyter år etter år etter år, så risikerer man både benskjørhet og en del andre uheldige bivirkninger. Så det er ikke noen varig løsning. Og jeg anbefaler det aldri annet enn ok, hvis allergien er så ille denne sommeren, så ta en kortisonsprøyte da, men da må vi begynne å gjøre noe annet til høsten, så du blir kvitt den allergien din. Det er ikke noen løsning å gå på sånne sprøyter. Så finnes det andre Lomidal, det er en annen type allergimedisiner som blir mindre brukt de siste årene. Kanskje først og fremst fordi de har måttet doseres ofte, men noen bruker det. Og så har jeg satt astma-medisiner i parentes. Det er ikke fordi at de ikke er viktige, men det er fordi at det er ikke spesifikke allergimedisiner. Men dersom man blir verre av astmaen sin på grunn av allergi, så må man ha astma-medisiner. Så kommer et viktig poeng i forhold til behandling av symptomer ved pollenallergi. Altså bruke allergitabletter, nesespray og øyedråper. For det virker godt for de aller fleste hvis man bruker det riktig. Og da er kjepphesten, man skal ta det fast hver eneste dag gjennom hele pollensesongen. Og gjerne starte 1-2 uker før pollensesongen er forventet å starte, sånn at man er godt beskyttet når pollen begynner å komme. Fordi det virker dårlig hvis man tar det sånn av og til. En øyedråpe på mandag, og en spray i nesen på torsdag, og en syrtek på søndag. Mange som holder på sånn, og så sier de, nei, det virker ikke. Nei, det virker ikke, for du tar jo ikke medisin som skal tas. Og det å ta den sånn fast hver eneste dag, det kalles for optimal symptomatisk behandling. Og det andre, det er bare dårlig behandling, og ingen behandling. Og grunnen til at jeg sier det her, og det er et krav før man kan få innvilget vaksine eller immunterapi, det er at man har gjennomført optimal behandling, og det ikke fungerte. Det er dem som kan få vaksine. Så går vi over til det, vaksinering. Men heter det vaksinering, og er det egentlig en vaksine? Det er mange navn som brukes, så jeg har gitt opp i å liksom drive og rette opp i dette. Men det egentlige navnet nå er allergenimmunterapi. Altså man bruker allergenet til å påvirke immunforsvaret. Det er det navnet sier. Men vi kommer ikke unna at noen sier allergivaksinering, og mange sier hyposensibilisering, og for noen får seg så har man spesifikk immunterapi. Så, det er ikke så viktig hva man kaller det, bare man vet hva man snakker om når man bruker navnet. Og som jeg sa, dette er dyr behandling, så da, for at man skal få det på blå resept, så er det noen krav. Det tilbys ikke til alle pollenallergikere,
Men det skal være nokså kraftige plager, moderate til alvorlige plager. Det skal være nese og eller øyne. Står det, jeg vet ikke hvorfor de ikke har tatt med astma, men det er også. Den skal, allergien skal ha vært i minst 2 år, og man skal ha forsøkt optimal symptomatisk behandling, og den skal ikke ha virket. Hvis man får god effekt av å stå på fastmedisineringen, da har man egentlig ikke krav på å få vaksine, for da kan man bare ta den behandlingen. Eller at man ikke tåler den behandlingen. Man kan ikke bruke den. Så står det også at allergi skal være påvist med de allergitestene som vi har. Og hvis man tilfredsstiller de kravene, så kan man gjennomføre da en allergen immunterapi. Hva er det egentlig da som skjer? Hva er det vi gjør for det første? Ja, det man gjør, det er å gi det pasienten er allergisk for, kontinuerlig over 3 år. Og hvorfor i all verden virker det? Og her ser vi igjen disse cellene, de to ringene som er der. Det er de her cellene i immunforsvaret. T-hjelper 2 og T-hjelper 1 celler. Og som dere, som jeg sa i sted, så er hele problemet med allergi, det er at det er disse her T-hjelper 2 cellene som blir aktivert og stimulert, og da blir de laget IgE, og det medfører allergi. Mens det egentlig skulle vært de her type 1 cellene som skulle bli aktivert, og de lager IgG, og det betyr toleranse, altså ikke allergi. Men hvis man da tilfører allergenet kontinuerlig gjentatt over lang tid, så switcher det over tilbake til at det er TH1-cellene som blir stimulert, og da produserer IgG, og da slutter man å ha allergi. Og det var en sånn enkel skisse på hvorfor allergivaksineringen virker. Og så finnes det da flere måter å gi det på. Allerede i 1911 så ble de første forsøkene gjort med å sprøyte inn det man er allergisk for, som en vaksine. Det kalles for SCIT, da. SC for subkutane, så det betyr i underhuden, immunterapi. Altså at man sprøyter inn det man er allergisk inn i underhuden. Den har vært vanligst helt inntil bare for få år siden, men nå overtar den som heter SLIT. Som heter sublingual, og sub betyr under, og lingual betyr tunga. Så det betyr at man legger en smeltetablett eller sprayer noe inn under tunga, og så suges det opp i kroppen derfra. Så det er de to som vi har tilgjengelig i Norge i dag, som er godkjent og som på en måte kan brukes. Men så forskes det mye på andre måter å gjøre det. Særlig på det som heter oral immunterapi, hvor man prøver å finne ut, kan vi klare å lage vaksiner også for matvareallergener? Det forskes det mye på, og det kommer nok snart. Det har vært problemer med å få til behandlinger som både virker og som tolereres, men det kommer noen etter hvert. Så er det noen som forsker på plaster. Det er jo mange ting vi kan behandle med plaster, ikke bare sår, men for eksempel østrogenplaster, nikotinplaster, smerteplaster, og nå kommer det jammen med også allergivaksinasjonsplaster. De er ikke ferdig til bruk enda. Det er ikke vanskelig å forestille seg at det blir plaget med utslett og kløe under disse plasterne, når man har plaster som inneholder det man er allergisk for. Og så er det noen som har drivet forsket på hva om vi bare sprøyter det rett inn i lymfekjertlene. Det har man gjort mye av i Sverige på forskning, men det er heller ikke kommet i noen form som kan brukes fast i behandlingen. Og så er det en ørnes- og halslege i Norge som har gjort en bitteliten studie på å sprøyte det inn i mandlene, som også er en del av immunforsvaret. Det tror jeg ikke kommer til å bli en metode. Det er for stor fare for kraftige reaksjoner på den type behandling. Men hvem som vet, kan forskes mer på det. Men foreløpig i Norge har vi sprøytebehandling i underhuden, eller smeltetabletter eller spray under tunga. Og her er de som da er godkjent i Norge. Den første Grasax, den kom allerede i 2008. Så den har vi lang erfaring med, og den er godkjent helt fra 5 års alder.
Og det er da for gresspollenallergikere. Og så kom det for ett år siden, så kom den vi har ventet på i mange, mange år, den tilsvarende for bjørk, som heter Itulafax. Den er foreløpig bare godkjent fra 18 år, men det har bare med at man ikke har forsket nok på det på barn enda. Så den aldersgrensen kommer nok til å gå ned, men man må få de gjort den forskningen først. Og for en 2, 3 eller 4 år siden eller noe sånt, så kom det også en sånn for husstøv med allergi, som foreløpig er fra 12 år. Så det er de som er godkjent i Norge av sånn smeltetablettvaksiner. Men det finnes, det er en konkurrent til det firma som har laget en smeltetablett som heter Oral-Air, som da er 5 gresstyper. Jeg skal ikke gå inn på om det er nødvendig å ha 5 eller ikke. De fleste sier at det er nok å bruke timotei selv om du reagerer på andre, for de er så like i strukturen, disse gressene, gresspollenene, at det er nok å ta den ene, så blir du vaksinert for alle. Og så finnes det en munnspray som det går an å søke om å få bruke i Norge, men da må man også søke Helfo om å få den refundert. Det er veldig dyre preparater. Det, her, det finnes da oral spray for katt og husstøvmidd, gress, 5 gress, bjørk, 3 trætyper og burot og muggsopp. Jeg har brukt en del katt, og det ser ut til å fungere bra på barn som har så mye kattallergi at de ikke kan sitte i samme klasserom som noen som har katt hjemme, for eksempel. De holder på å lage en sånn for hund, men den har ikke kommet enda. Smeltetablettene er rimelig enkel. Man må passe på å være tørr på fingrene når man tar dem ut, for det her tabletten den smelter vi i kontakt med fukt. Så hvis man er fuktig på fingrene, så smelter den i handen din. Så man må være tørr og ren på fingrene, så legger man den under tunga og lukker en munn, og så skal man ikke svelle i 1 minutt. Og heller ikke spise eller drikke, sånn at man blander det her ut i 5 minutter. Så enkelt tas den vaksinen, og den kan jo da tas hjemme. Mens den behandlingen som vi har hatt i mange årtier nå, og som vi fortsatt bruker, men i mindre grad på pollen, det er den her subkutane. Det er den gamle måten å gjøre det på. Den er kostbar, den er tid- og ressurskrevende, og ikke minst den kan jo være risikabel. Man har større sjanse for alvorlige reaksjoner når man sprøyter noe inn i kroppen. Derfor så må man gjøre det så veldig forsiktig, så man begynner med en bitte, bitte, bitte liten dose. Og så trapper man gradvis opp over 7 uker. Det er en gang i uka. Og bare for å illustrere hvor forsiktig man begynner, så den vanlige dosen man skal stå på og få fast gjennom 3 år, det er 100 000 enheter. Men man begynner med å gi 10 enheter. Og så trapper man opp her. Totalt sett så blir det ca. 60 sprøyter, pluss minus. Og det sier seg selv 60 ganger på sykehus og sitte og bli observert etterpå. Det er tungvint, særlig hvis det er her oppe i Nord-Norge, hvis man bor langt ifra sykehuset. Så det er litt tungvint. Og som jeg sier, man reagerer jo. Det er jo liksom, kan diskuteres om man skal kalle det for bivirkninger. For det er jo forventet at man reagerer allergisk når man gir noe som man er allergisk for. Det er særlig sprøytebehandlinger som kan gi alvorlige reaksjoner. Får man en alvorlig reaksjon eller en anafylaksi, så må man vurdere om man skal slutte behandlingen, eller man kan prøve å gå ned i dos og dosere kraft mye langsommere oppover. Tablettbehandlingen, den gir nesten ikke risiko for alvorlig, men kan gi veldig plagsomme reaksjoner. Så vi anbefaler de som starter med dette å stå på sånne antihistaminer i starten, startfasen. Og det man kjenner, det er liksom, det klør i munnen, det klør i gan, det klør i svelget, det kan klø i ørene, leppa kan hovne litt. Det er litt det samme som kryssreaksjonene man får på pollenallergi når man spiser mat som man får kryssreaksjon på. For hos de fleste så er dette symptomer som kommer etter noen minutter, og så gir de seg etter et kvarter, en halvtime, og så er det bare de første 2-3 ukene, og så går det over. Så for de fleste så er det her uproblematisk, man må bare informere om det og si at det her er kneik dere skal over.
Så det er noen som får mye kraftigere. De føler at de får seg veldig tjukk i halsen. Noen blir kanskje litt pipete i pusten. Og det gir seg ikke etter noen uker. Og da er jo alternativet enten å slutte, eller så har jeg satt noe i parentes. Det er fordi at det er sånne ting som jeg gjør det, som ikke står anbefalt noen tider. Men det er på en måte, man kan prøve å klippe tabletten i to eller i fire og bare begynne med en kvart tablett, og så se om det går bra. Så går man opp til en halv tablett, og så, ja, så bruker man litt tid på å trappe det opp. Eller man kan ha den litt kortere i munnen, f.eks. ha den inne et halvt minutt, og så spytter man ut og skjøler munnen og spytter ut. Og når det går bra, så har man den litt lengre i munnen. Så man kan komme noen triks for å komme over kneika, som man tåler det. Men det er noen som må slutte med behandlinga fordi at behandlinga gir mer plager enn de orker å gå med. Så et spørsmål er hva er det vi kan vaksinere for? For det er ikke alle allergier. Det er det som er desidert vanligste, er pollen. Og det er da i hovedsak gress og bjørk som det vaksineres for. Så er det de som har hatt alvorlige allergiske reaksjoner på grunn av allergi for vepsegift eller bigift. Der finnes det bare sprøytebehandling foreløpig. Og så er det husstøvmiddelallergi. Der finnes det både sprøytebehandling og tablettbehandling. Pelsdyr, der finnes det ikke tablettbehandling, men som jeg sa, det finnes spray for katt. Eller så er det sprøytebehandling som er der. Og der er vi strenge med hvem vi gir det til. Det går ikke an å gi det til alle som vil ha dyr, eller som gjør for å ha dyrene sine hjemme, eller for å kunne dra på besøk til dyr. Det er altfor mange. Så vi prioriterer de som blir hemma i sitt yrke. Altså, det er klart at det å være veterinær og være allergisk for hund og katt er ikke så bra. Eller jobbe i hjemmetjenesten og må ut og inn av hus til folk som har katt. Eller være ambulansearbeider og måtte skal inn og hjelpe noen som er alvorlig syk, og så reagerer du selv så mye at du ikke er i stand til å hjelpe. Så sånne folk hjelper vi med den type behandling. Men foreløpig så har vi ikke noe for matvarer. Det kommer. Ikke for legemidler. Man kan gjøre noe som heter desensibilisering med legemidler, men det blir et annet tema. Det skal vi ikke snakke om her, siden det egentlig er pollenallergi. Så er det en aldersgrense på 5 år. Og når det gjelder pollenallergi, så er det ikke så mange som får pollenallergi før man er 5 år. Det er noe som kommer fra 5 års alder og oppover. Og som regel må man jo ha det i noen år før det er aktuelt å vaksinere. Så det er veldig få 5-6-7-åringer som vaksinerer. Så det er også bra, for at de samarbeider ikke så lett. De vil ikke ha 60 sprøyter, og de syns det er ekkelt å få en tablett som klør i munnen. Det må selvfølgelig være påvist allergi, som jeg sa, og man skal ha plager til tross for at man har brukt medisin riktig. Og så kommer det der som jeg snakker om for hund og katt. Det her, der prioriterer vi strengt. Jeg snakker om yrket, og så er det de barna særlig som har så kraftig allergi at de kan ikke sitte ved siden av noen i klasserommet som har hund hjemme. Og du kan liksom ikke begynne å kreve at hele klassen skal omplassere hundene sine. Så til sånne barn, eller for så vidt lærere eller andre som plages av at de reagerer mye på det som er i omgivelsene uten at det direkte er dyr der. De tilbyr også slik behandling. Det er noen få som ikke skal ha behandling hvis man har andre alvorlige sykdommer. Det som kanskje er viktigst, som vi er mest opptatt av, er har du en veldig dårlig astmasykdom, så er det ikke noe lurt å begynne å vaksinere, for da kan du risikerer å få alvorlige astmaanfall av vaksiner. Så til slutt så skal jeg si litt grann om dette temaet her. Hvorfor har noen allergi i september? Da mener jeg slutten av august og september, og kanskje litt ut i oktober. Og så forsvinner det. Det er jo ikke noe pollen i lufta da. I hvert fall ikke i Nord-Norge. Så her er Nils. Han er en pasient som kom til meg for to år siden. Og vi hadde følgende utveksling. Jeg er så jævla allergisk på høsten. Da.
Og det er det flere som har sagt til meg før. Men jeg vet jo ikke hvorfor. Vi vet ikke noe. Så jeg tok igjen med samme mynt da, for han er veldig stor i kjeften. Og der, så sa han, ikke klag til meg, for jeg vet ikke hvorfor du er allergisk på høsten. Nei, nei, slapp av, men jeg vet, sa han. Ok, sa jeg. Ok, ok. Nå snakker vi Nobelprisen. Få høre teorien din. Ja, det er bjørkerussopp. Bjørk, hva for noe? Så jeg har aldri hørt om bjørkerussopp. Ja, det er Gud. Hva skjedde, sa han? Det er det gule som er på undersiden av løvet. Om høsten så spres det, da blir det gult på vannet, og gult på bilen, og gult på klærne dine når du går forbi. Nei, jeg var veldig skeptisk, og det sa jeg til han. Men det her var i desember, så det var jo ikke noe løv å få tak i seg. Ja, hvis du tror på det her, så kom tilbake neste september, og så tar du med deg litt løv, og så tester vi. Og sånn ser det ut, det er den bjørkesoppen. Her er undersiden av et bjørkeløv. Han kom tilbake neste september og hadde med seg bjørkeløv, og vi skrapte av det gule her og laget en pricktest, og han fikk en stor reaksjon på armen sin. Og det fikk ikke jeg når jeg testet på meg selv. Og så kom det flere pasienter som klagde på det samme, gjorde det samme, så jeg tenkte, ja, nei, Nilsen hadde kanskje rett. Kanskje er det noe, kanskje har vi svaret på en gåte her. Så dette må vi jo forske på. Så da lagde vi en sånn en pilotstudie, kan kalle det en ministudie, en sånn liten, sånn for å se, bare for å teste ut om det kan være noe i den teorien, og hvordan metoder vi skal bruke. Så den kalte vi for Tromsø-Bjørkerust allergistudie. Tro bra, der fikk vi med oss NAF som samarbeidspartner, og de har til og med gitt oss penger til denne studien. Og den pågår enda, det vil si at i fjor høst så registrerte disse deltakerne og kontrollene symptomer. Og der ser vi at de deltakerne de har en god del symptomer i denne perioden, mens de kontrollene de har ingenting. Så skulle vi få utviklet tester som vi kan gjøre pricktest med og sånt, men det laboratoriet, eller det den, for de forskerne som vi samarbeider med i Luxemburg, de har måtte sette litt jobb til side, for de blir pålagt å jobbe med korona, så vi går og venter på de testene. Men de har altså klart å påvise et protein som reagerer med IgE-antistoffer fra blodet til disse pasientene. Så det betyr jo at det er et allergen, så det er stor grunn til håp at vi finner noe. Men denne studien er for liten. Den er bare liksom, den kan si oss et svar på at ja, her er det noe som vi kan jobbe videre med, men det er for få pasienter til at vi kan få bekreftet det statistisk. Så derfor så hiver vi oss rundt, og så har vi planlaget Norbra, som da er norsk bjørkerustallergistudie, og den skal starte, ikke nå høsten 2021, men høsten 2022. Og da vil vi få med oss pasienter fra hele Norge, hvor det er mye bjørkerustsopp. For det viser seg nemlig, det er hele Nord-Norge, og så er det dal- og fjellstrøkene i Sør-Norge. Og så vi er ute etter pasienter som har typiske allergiske symptomer, gjerne nese og øye og kanskje astma, som blir veldig sånn ille i september, og så forsvinner det når frosten kommer, sånn september-oktober. Og det er viktig, for vi kan ikke ha med de som har allergi hele året. Det er ikke bjørkesopp hele året. Så de som har sånn typisk pollenaktig allergiplage etter at pollensesongen er slutt, men som slutter når vinteren kommer. Dem er vi interessert i. Så har du, eller kjenner du noen, ta kontakt med oss. Ta bilder av den lille kontaktinformasjonen som vises på denne plakaten. Og ring til oss eller send mail. Så vil vi gjerne ha deg med på denne studien for å bevise. Det kan bli en verdensnyhet. Det er aldri noen som har påvist hva det er som forårsaker allergi på høsten. Og i mellomtiden så skal jeg sørge for å plukke nok bjørkeløv, sånn at vi har til å lage tester. Tusen takk for meg, det var alt for den gangen. Og dersom det er noen som har noen spørsmål om pollenallergi, nå går vi jo inn i pollensesongen, så ta kontakt med Astma- og Allergiforbundet sin
rådgivningstelefon på ett område, så får dere helt sikkert gode svar. Takk for meg.